Oswald viser blålys da, så det... Nå skal vi se. Who is the best drag racer? Er det Per-Erik Øvrebo, eller er det Eivind Damslundstuen? Her kommer de da, i hver sin Passat. Dette her trøtte biler, altså. Nå kommer æren her og bare litt sånn sier at skal vi se hvor fort de går på åttendelen? Skal vi sammenligne med juniorregistrene? Jeg tror disse her får pisk noe alvorlig på åttendelen. Selv med blålys. Men nå spørs det da om Møller har levert noe sånt der Special Police Edition som man har i USA. For der er jo da, da putter de på alt det beste de har. Det liksom ikke den vanlige 2.0 turbodiesel-snila på sånn skattebetaling, eller sånn der da. Skattegjerr i 129 hester. Begge to i stage her, og så kjører to stakker. Kom igjen, jeg legger på nå! Nå skal kjøre best av tre stakker, ikke det da? Det, reaksjonstid på, ja, ikke så greit, de startet på grønt, hvertfall, det kan jeg si. De kjører også 11.2 på åttendelen, de kjører altså 0-100 på 11 sekunder, så dette her trøtte biler for fyr. Høres i hvert fall, de ser hvertfall, de kjører gul lys der oppå, ja. Er det når du har vinn i, er det det, tror du? Det altså winner i høyre lane, 17.72, og han tok den på et holdshot. Helt klart, 125 mål, venstre banen hadde en bedre bil. Gikk på 17.32 og 130, og det får man nesten nok av med å gjøre det med, altså.